Return to the Mac. Get up, what it is, what it does, what it is, what it is. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up. Trust me. We'll fight till it's over, so we put our hands up. Hei, hei dere, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. Hvis du aldri har vært her før, eller ikke vet hvem jeg er, så fikk jeg en snap nå. Bye, Felicia. Hei, hei dere, og velkommen skal dere være. Nei. Hei, hei dere, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. Hvis du aldri har vært her før, eller ikke vet hvem jeg er, så skal jeg fortelle dere det. Navnet er Sandra, og du har kommet til kanalen min som heter Sandra Theo Beauty. Jeg blir bare verre og verre for hver gang. Sandra Theo Beauty går også under Sandra The Beauty, det går helt fint. We good? Okay. I dag så er jeg helt i 100, eller hvis vi skal si det politisk korrekt, jeg er helt i 25.000. Du grann! Nei. Jeg har to ballonger bak meg. To, fem, og nei, det er ikke fordi jeg blir 25. Gutta, vi er 25, kusen! Dra meg en baklengs inn i... Jeg vet ikke hva dere skulle dratt meg baklengs inn i, ja. Men dra meg i hvert fall baklengs inn i et eller annet, fordi vi er over 25.000 på kanalen, og det er helt sjukt. Jeg skjønner ingenting. Jeg synes det er så rått at vi har fått til det her, og at vi bare vokser hver dag, og... Vi har alltid hatt det sånn her hjemme, at når vi feirer ting, så er det veldig sånn at da kan vi unne oss noe godt, ikke sant? Ja. Og i dag så er det faktisk tre ting å feire. For det første, 25 fucking tusen. For det andre, jeg klarte å endelig fikse dette i jævla s***. Unnskyld. Dette tekniske problemdrittet jeg har hatt med lyden min har jeg klart å fikse, så check. Og sist, men ikke minst, jeg er ferdig med mensen i dag. Her er det bare fullt kjør fremover da, for å si det sånn på alle mulige måter. Ja, takk til deg. Jeg hadde veldig lyst til å filme noe som var gøy, og som inneholdt godteri. Så da tenkte jeg, vet du hva? Dette her er perfekt. Dette her var det en av dere som foreslo på en livestream på Instagram en gang, og jeg bare, yes! Yes! Og det jeg skal gjøre i dag er så mye som å sminke meg med godteri. Godteri. Ja, helt vanlig dag på jobb. Så jeg vil si at jeg har det ganske greit da. Så jeg har da vært på butikken og kjøpt litt smågodt. Denne videoen er ikke sponset av Nidar. Even though I wish or I don't, because Freya er best. Jeg kommer til å legge inn en sånn der greie her, sånn at dere kan stemme på om dere synes Nidar eller Freya er best. Synes du Nidar er best, så... Da er det jo ikke... Altså, Freya er jo Norge sin stolthet. Du er ikke ekte nordmann før du sier at Freya er best. Folk kommer til Norge for å spise Freya-sjokolade, ok? Veldig, veldig engasjert i dette temaet, skjønner du. Men i hvert fall, i dag er det Nidar vi har, og det får gå fordi at jeg ville kanskje ikke sløst bort noe så fint som Freya på det vi skal gjøre i dag, da. Vet du hva? Jeg har aldri hatt et så rart kjøp av smågodt før. Det er ingen mening. Så da tenker jeg at hvis du har lyst til å se meg prøve å sminke meg med godteri, og hvilke type godteri jeg har valgt, og hvordan dette her kommer til å ende opp, da er det bare å gjøre alt annet enn å klikke seg ut av denne videoen, og fortsette å se på. Ja. Oi, det var ganske mye godteri. Uff, så sent. Her har vi da en bolle med godteri. Dette her blir da kostene mine i dag. Tror vi egentlig bare hopper rett inn i det, ja. Så begynner vi med foundation, og vi skal gjøre bryn, og vi skal gjøre liner, og vi skal gjøre contour og hele pakka. Alt ved hjelp av dette her. Hvordan skal jeg ikke klare å spise det her? Det går jo ikke. Første steg nå er jo foundation. Og det er vel kanskje det jeg gruer meg mest til, fordi å liksom sprøyte foundation på godteri, det bøyer litt strikken i meg da, for å si det sånn. Det var tydeligvis noen nyhet da, fra Nidar. Det er sånne puter. Og jeg tenkte puter, beauty blender, puter, svamp. Kan kanskje være noe i den retningen. Se for dere det, om det faktisk ender opp med å være liksom dette her, som blir den nye beauty blenderen. Unnskyld. Åh, det er så feil! Well, that's a sound. Dette er så feil. Dette her er så feil. Shit. Det er jo ikke ille, hva? Så lukter det jo sinnssykt godt, da. Det jeg kan si med en gang er at jeg har fått veldig full dekke. Hører dere det her? Altså, dette her blir jo fint. Jeg skjønner ikke. Nå sitter jeg og tenker, hvorfor bruke 199 kroner på en beauty blender når du kan bruke 390 per hekto på denne? Nå tenker jeg at vi går videre til
Concealer. Ja. Jeg tar et shape tape as usual. Kjører vi den litt sånn rundt i fjeset. Jeg pleier jo alltid å bruke den samme kosten som jeg brukte foundation til concealer. Vi prøver den samme, bare for å se. Oi, hvorfor blir det her bra? Jeg kan prøve å finne noe annet og blende ut concealeren under... Oi! Da går vi inn med sjokolademusa her. Den har jo begynt å smelte litt da. Vi prøver å se om denne musa kan brukes den nå da. Oi, nei. Nå begynner det å smelte oppi her. Det er så sinnssykt varmt her, ikke sant? Fordi jeg har jo så mye lys og... Se der ja. Sjokolade var ikke helt tingen. Jeg håper ikke det er skadelig å få sjokolade i øyet. Because I did. Au, au, au. Hvis du noen gang får sjokolademus i øyet, bare blend det ut. Ok, nå skal vi bake. Hva slags godteri skal vi prøve nå? Skal vi prøve ferskene? Ferskene, faktisk. Fun fact, hvis du ikke visste det her om meg, for det første, hvor har du vært? Jeg elsker disse ferskene her. Noen sier det er pensjonistgodteri. Well, maybe, but they're fucking delicious. Det gjør litt ekstra vondt i sjela at jeg skal dyppe favorittgodteri mitt i pudder, men... Åh! Oi, shit, pommes frites. Det er sånn når du er i familieselskap og møter liksom familie som du ikke møter så ofte. Det er sånn, ja, hva har du gjort siden sist da? Jo, du vet. Boom! I'm set! Ok, nå skal vi gå videre til bryn, og der er jeg litt sånn spent. Vet du hva? Jeg tror vi bruker denne, for den har litt sånn spisse kanter, så jeg tror egentlig vi bare... Ok, så jeg bruker jo vanligvis den øyenskyggen der til å gjøre bryna, så da kommer vi jo selvfølgelig til å gjøre det i dag også. Ja... Oi, nå begynner sjokoladen å smelte. This is when Sandra knew she fucked up. At det ikke er så on fleek og sånn. Og innenfor linjene, vet du hva, det går helt fint, for det er trendy akkurat nå. Ja. Nå tenker jeg at vi kan gå over til contour, og da tenkte jeg på han her. Eller hun her. Det kan jo være en hund, det kan være en han, det kan være en hen. Jeg tror vi bare dypper den oppi her. Sånn. Tror vi bare kjører det på her, så skal vi få litt cheekbones, vet du. Ja. Se der! Mitt nose contour er alltid viktig. Drawlinen. Hvis vi ser det litt fra en avstand, og litt sånn hvis du liksom nesten lukker øynene, så er det jo ikke så ille. Kim K. Hu. Ok, nå er det videre til blush. Vi bruker Hot Mama fra The Balm, because... Ok, jeg tror vi går inn med disse eggene her, ja. Fordi at de er litt sånn squishy. Squishy. Squishy, heter det. Sånn, ja. Det er bra teknikk. Shit, så dere det? Jeg bare brukte den til å bare smude ut at jeg hadde ødelagt panna mi. Ikke dårlig, eller skal jeg si egget dårlig. Ok, så er det jo på tide. Ok, vi har alle ventet på dette øyeblikket her, og det er highlight. Hvem er det som får æren her da? Vet du hva, jeg tror vi bruker en sånn, fordi den passer liksom, det er sånn banangreie, for den passer så perfekt i formen. Sånn. Boom! Å nei, nå begynner den å smelte. Du må jobbe fort. Du jobber med råvarer, vet du. Det er det man må tenke på. Se der. Ja, og så må vi ha litt inne i innekroken av øyet. Åh! Ok, så nå har vi basen ferdig, og det her ser jo bare helt fantastisk ut, spør jo meg. For noen cheekbones for en jawline. Se på den da. Så nå tenker jeg at vi sier oss fornøyd med basen og ansiktet og går videre på øynene. Og vi skal jo da selvfølgelig legge liner, fordi hva er vel Sandra the beauty uten lineren sin? Når jeg ser oppi her, så tror jeg faktisk vi skal bruke den her. For den hadde jo liksom spisse kanter og sånn. Den her kan funke. Så vet du hva, da bare... Vi bare... Så bruker jeg bare kanten av denne lakrisen. Å gud, er det mulig. Ok. Oi, hvis ikke dette her blir en sånn der ny Instagram-video, så vet ikke jeg, altså. Shit, jeg har aldri hatt et stoltere øyeblikk i hele mitt liv. Nå er de bare andre øyene, da. Oi, nå fikk vi litt sånn double wing, men det går bra. Så lenge de er i familie, tenker jeg da, så er det ikke så farlig om de er tvillinger. Som sagt, på litt avstand, og med øynene litt sånn igjen. Ikke halvgjernt, altså. Nå har jeg fått et eller annet i øyet, og jeg vet ikke hva det er. Mest sannsynlig sukker. Så jeg tenker nå at jeg skal bare be right back, poppe på noen vipper, fordi vi må jo fullføre dette mesterverket her. Og så kommer jeg tilbake, og så skal vi gjøre lepper. Oh, she's back! Så da er det bare én ting som gjenstår, og det er lepper. Litt usikker på hvordan vi skal gjøre dette her. Det var jo de her, da.
Det kan hende det går til å påføre den på, men jeg tenker til å line leppene. Jeg tror vi prøver fisken, jeg. Apropos denne fisken her, det er barndomsminner, det. Ok, la oss bare gjøre dette her. Go hard or go home. Jeg prøver faktisk her, altså dere sånn på ordentlig. Sånn, så tror jeg bare kjører den på. Ja. Kylie Jenner, who ain't got nothing on me da, for å si det sånn. Ok dere, da er leppene ferdige, så vi sier at vi er ferdig, eller nei, kødda. Vi må selvfølgelig ha setting spray, for vi vil at dette her skal sitte all night. Så ja, da er vi satt, folkens. Sminken er på. Altså, for å være helt ærlig, sånn 110% real. Det er ikke ille, altså. Det er ikke gærent. Kunne jeg gått sånn her ute? Shit, og den highlighten da. Nå burde jeg få en shoutout til Anastasia på Instagram, da, for å si det sånn. Så det var det, dere. Herregud, tenk at jeg gjorde dette her. Tenk at jeg har sminket meg med bare godteri. Jeg skjønner ikke. Dette her er den beste videoen jeg noen gang har laget. Det er helt fantastisk. Jeg koset meg så før. Dette her må vi gjøre oftere. Så jeg er veldig gira på å se noen andre YouTuber gjøre det her. Så hvis du er YouTuber, så er du tagget. Men jeg kommer til å skrive noen YouTuber nedi i infoboksen som er liksom... De må basically gjøre det. Hvis de ikke gjør det, så er vi ikke venner lenger. Ja. Det er sånn YouTube fungerer. Gjør du ikke taggen du er tagget i, så er man ikke venner lenger. Nei, men utenom det så var dette her dritgøy. Det var en perfekt måte å feire 25 000 på. Bare godteri og sminke og utfordring og tull. Hvis du likte denne videoen og synes det var morsomt, så gjerne gi en tommel opp. Og selvfølgelig, hvis du ikke har gjort det fra før, så må du trykke på subscribe-knappen enten her eller der. Den flytter på seg hele tiden. Du finner den hvis du leter godt nok. Gjerne trykk på bjell. Eller rett ved siden av også, da får du varsel om hver gang jeg poster. Da kan du skrive first med god samvittighet. Men utenom det så håper jeg virkelig dere likte denne videoen, og at vi ses i min neste. Tudelu! One, two, three! Fuck it! My darling, I love you, I love you, I love you.